Nå begynner dessverre skisesongen å gå litt på hell, og det betyr jo at joggeskoene må frem. BDO-mila, den er rett rundt hjørnet. Det betyr at alle må finne frem joggeskoene, starte treninga, gjerne sammen med andre. Det er det som gir den største idrettsgleden. Ta med venner, ta med kolleger, og kom dere ut og tren. Jeg kommer til å stille på BDO-mila, og jeg skal konkurrere med dere. Neste år stiller jeg eget stafettlag.